Hei, og velkommen til OSTEPERLER. I dag så skal vi til et område av Frankrike som vel er kjent for annet enn ost. Selv om det er mange oster som kommer derifra. Vi skal til Burgund, og en liten ost som heter Gloriotte. Eller Gloriotte Burgund. Enkelte tilfelle. Den er formet som en litt sånn halv kule. Og har en fin skorpe av melkesopp, og så har den begynt å få litt blåmugg på seg. Og det er ganske vanlig, og er faktisk noe som enkelte, spesielt disse modnerne, prøver å framelske. Så det er ikke noe sånn grunn for å og styre under osten på ingen måte. Det som er litt spesielt med denne osten her, det er at den sier det i hvert fall, kun er syrna, altså det er på det som man kaller en syrefeltost. Den er ikke tilsatt løpe for å få melka eller melkeproteinet til å koagulere. Så den er kun syrna. Og det er fullt mulig, det tar bare litt lengre tid. Så det er noe det. Og da er det liksom et sånn syrningskulturen de bruker, og hva som eventuelt måtte befinne seg av gode mikroorganismer i ysteriet som gjør jobben. La vi ta og smaken. Jeg har aldri smakt den før. Så det her er, den er mjuk og fin. Den er litt rennende på innsida. Det er denne melkesoppen som gjør. Jeg får ta litt overhånd. Så fin, frisk geiteduft, melkeduft, litt fjøs sågar. Fin syrlighet for denne fjøsdufta, det gjør du, så hvis ikke du kan utstå det, så er ikke det osten for deg. Definitivt. Men veldig, veldig behagelig, veldig fin, god i munnen, rund, ja. Sitter litt i, kremaktig, ja, smakte godt det her. Ja, her er Fjøs. Hva skal du drikke til det her? Her er Burgund. Prøv en ikke for avansert hvit Burgund, altså Chardonnay. Trenger ikke å være noe voldsom vin, sånn sett. Så det tenker jeg vil fungere godt.